Av ulike årsaker må enkelte barn få mat på andre måter enn å spise gjennom munnen. Noen ganger må man få mat gjennom en sonde. Det mulig å legge en sonde gjennom nesen eller direkte I magen, slik som I dette tilfellet. Dette kalles en gastrostomiport, og noen kaller den knapp. Sondemat spesiallaget for å sikre riktig næringstilførsel til barn. Maten blir gitt på pumpe, og så blir den koblet til gastrostomiknappen.